Hei, og velkommen til en ny Clash Royale-video der jeg testes dere dekk, og i dag så tester jeg dekket til Martin Johansen. Og dette dekket består av Prins, Barberer, Minepeka, Frys, Hoggrider, Vakyr, Spydnisse og Piler. Så la oss egentlig bare hoppe inn i kampen for å se hvordan det går. Jeg begynner med lykke til, sånn jeg alltid pleier å gjøre. Litt usikker hvordan det her skal begynne, fordi kortet mitt er ikke det beste av det beste. Men jeg tenker slik at jeg kjører... Oi, han kjører på den siden der. Det er greit nok det. Skal jeg... Hva får jeg der for mine pekker? Ok, vi gjør sånn. Og så gjør vi sånn. Det var det jeg regnet med. Nå må jeg bare time riktig her. 1, 2 og 3. Mine pekka døde. Nei, jo, mine pekka døde. Nei, hva sier jeg? Mens et hårn. Vi har blitt tatt ned. Irriterer meg at han også rusher. Dette er ganske rush. Vi bare kjører rett ned der, fordi jeg har ikke så veldig mye å gjøre. Baby Dragon der tar ned tårnet mitt sånn sinnssykt. Men vi ligger likt. Vi ligger ganske likt. Det var egentlig gambling fra min side, tenkte jeg. Skal jeg prøve å spare opp til 10 poeng. Han kommer sikkert til å gjøre det samme her. Litt usikker hva han gjør, så jeg kommer til bare å spare litt poeng. Der, det var jeg regnet med. Jeg regnet med at han gjorde det samme. Og mine pekken, den går nesten ned. Det er ingenting som kan ta ut den babydragen, så jeg må bare få ned den babydragen så fort som mulig. Han kjører, oi, oi, oi. Dette her var ganske kraftig greie. Skal vi se, bare ta og få stoppet min, den der er der. Han kjører så klart spydnisser, noe som er veldig irriterende åtte, så de går regelrass ned. Han har fått mye mer damage på venstre tårn enn det jeg har fått på høyre. Jeg må bare få spart opp litt poeng for å rushe han litt. Han har, hvorfor får han sånn hele tiden? Jeg skjønner ikke det. Men det er greit. Jeg må virkelig bare få opp ting og tang her. Slik at ting blir tatt. Jeg må virkelig få ned de tingene der veldig, veldig kjapt ned. Babydragen er nede. Hva får den siden der? Vi kan ta og rushe den på høyre. Den der. Jeg har ingenting som kan ta ned babydragen. Noe som er litt irriterende for min del. Men det er greit, det er greit. Jeg skal bare ta og freeze de to der, fordi jeg må... Han rusher noe sinnssykt, ser jeg. To, tre babydragen! Er du sånn seriøs, liksom? Jeg må bare rushe som bare det. Jeg har ingenting som kan ta ut noen av de der babydragen der. Ingenting, ingenting, enn å freeze alt det der slik. Og slik. Dette her er... Der døde jeg. Ok. Ja. God. Spilt. Bra spilt. Håper han sier det samme, for det var ganske greit spilt. Var ganske likt. Men han ga det jo ikke å gjøre det, fordi han er en ja. Men, sånn er det. Sånn er det. Jeg tenker å ta og bruke mitt eget dekk. Som ser slik ut. La oss egentlig bare hoppe inn i kampen og prøve igjen. Og forhåpentligvis... Så går det her litt bedre, for dette dekket her kan jeg litt bedre. Han kjører bomber, og slik. Ok. Skal jeg bare ta og få den til å få aggro. Slik at det i hvert fall den går ned. Skjønner ikke helt tenkegangen hans, men det er greit for min del. Kanon. Ok. Får vi bare gjøre sånn der. Vi får se da. Han har gravstein på høyre side, ser jeg. Da rusher vi bare egentlig på venstre side, for gravstein er greit nok å ta.
Har han et trolldekk, eller hva er det han har? Det er spørsmålet. Bensetårnet er i hvert fall ute. Han setter ut en bomber på høyre side. Det er greit for min del. Vi får prøve å ta ned den bomberen der så fort som mulig, hvis vi får gjort det. Det gjorde vi ikke. Inferno. Nei. Jeg vet ikke hva den heter, jeg. Litt usikker hva den akkurat heter. Men kraftig var den. Kanon. Greit, greit. Jeg får i hvert fall tatt ned den litt grann der. Så lenge jeg får tatt ned det tårnet greit nok der, så er jeg fornøyd. Han kjører gradstein. Skal vi se hva vi gjør da. Bra spilt. Tenk at vi bare kjører vakir på der. Han forlot kampen. Ok. Han ga opp. Han var sannsynligvis et trolldekk. Men det er greit. Jeg får bare finishe dette kampen her når han stakk unna. Og der gikk høyre tårn ned, og vi får bare rushe. Litt kjedelig at han stakk, synes jeg. Men sånn er det. Jeg får ta og åpne opp skattekistra. Få litt mer penger, og nye skjeletter. Og å, trollmann! Nice! Oi, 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 den her... Oi, jeg ble... Jeg har hørt at trollmann er ganske OP. Eller, kanskje jeg har hørt feil. Men jeg ble fornøyd. Mer gull. Juveler. Og illånder. Nice, nice. Og villsvinrytter. La oss åpne gullkisten. Mer penger. Mer juveler. Zapp. Kjempe. Gravstein. Spydnisser. Ja, nice, nice. Hva med den her da? Gull. Kanon. Og villsvinrytter. Jeg var ganske fornøyd med hvordan kistene mine var. Jeg hadde ikke... Altså, jeg hadde ikke trodd at jeg skulle få den der... Hva het den da? Jeg husker ikke hva den het. Jeg trodde alle at jeg skulle få trollmann. Så jeg må ta og teste det dekket en annen dag, tenker jeg. Jeg håper dere kanskje har et dekk for meg med da, det jeg fikk nå, som er en trollmann. Jeg har jo allerede... hva heter det? Illånder. Gjerne lag et bra dekk med de to nye... kortene mine. Uansett, så tenkte jeg å avslutte denne episoden for i dag. Jeg håper dere likte denne her Clash Royale-videoen. Ta og like videoen, eller hashtag tommel opp som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet på, ja, som jeg sa, nye dekk som jeg kan bruke. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Fordi da kan du bli en del av Linseluser. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!